Digitaliseringsenheten i kommunen måtte ta en prat med et lokalt Drammensfirma, Vicoti, som var et up and coming firma innen bruk av sensorteknologi og dette med Smart City. Og Vicoti, de ville bidra til at Drammen skulle bli verdens smarteste by. Ingen liten ambisjon, men dog. Og ikke lenge etter at vi hadde hørte dere bedre? Så bra. Jeg tar ikke alt på nytt igjen. Vi var kommet til vannmålerne som måler temperatur ute i Drammenselva og i fem utvalgte kjenn i kommunen. Og da tidlig sommeren 2017 så ble det installert en Sigfox-antenne som tok imot signalene fra disse sensorene. Og vi lanserte et dashboard på kommunens hjemmesider med live badetemperatur. Kanskje ikke det mest spennstige, men det var ganske ufarlig for oss som organisasjon å starte med badetemperaturene. Og det gav oss utrolig mye positiv publisitet, som igjen egentlig ble startskuddet for vår satsning på Smart City. Og i Drammen så har vi en bystrategi som sier at vi skal bli større, smartere og sunnere. Og det var noen definisjoner av Smart City som Leif hadde oppe her. Og for oss så betyr det et samarbeid om å utnytte alle byens ressurser til det beste for våre innbyggere. Vi skal sørge for å ha åpne og transparente data. Vi skal jobbe med samskaping, effektivitet og teknologi og innovasjon. Så 16. mai i år så inviterte vi næringslivet og akademia til et ideaton, der vi som kommune ønsket innspill på hvilke data er det kommunen har som kan gi en verdi for andre. Og for oss er det et viktig poeng at vi skal digitalisere og åpne våre datasett på de områder der det er relevant og kan skape verdi for innbyggere, for ansatte og for næringslivet. Og enkelte datasett de vil jo ligge helt åpent, offentlig, tilgjengelig for alle, mens andre datasett de vil være tilgjengelig for næringslivet, der de kan gi en verdi i enten utvikling av de kommunale tjenestene eller for den enkelte bedrift. Så vår satsning handler mye om å ta næringslivet på alvor og sørge for at de er en viktig partner inn i det arbeidet som er med å etablere en smart by. Vi ønsket også å få ideer som kan bidra til at våre data kan skape nye arbeidsplasser. Og vi var spesielt interessert i å få ideer der hvor vi kan inkludere flere i samfunnet enn det vi gjør i dag. Ideer som bidrar til å få et smartere samfunn. Men hva har skjedd da, etter at vi lanserte smarte badeplasser? Vi skal ta en liten titt på denne filmen her. My name is Tore Opdahl Hansen, and I am the mayor in the city of Drammen. The last 30 years we are working very hard with city development. We know that we have to plan for a growing and aging population and that we have to use technology to meet those needs. The vision for creating Drammen into a smart city came from both inside and outside the city hall. We also got a lot of initiatives from local businesses who want to join to make Drammen the smartest city in the world. The history of Drammen is that 30 years ago, it was a very, very polluted city. You know, it was a terrible smell from the river. We had a lot of cars. The air was very, very bad. And the last
20 years, you know, the Drammen has done a tremendous job cleaning up the city. For me, personally, you know, I have two roles. I'm a business owner of IKT, and I'm also a citizen of Drammen. So I'm very proud of the city, and I want to contribute back to the city. You know, while IKT are very good at providing certain parts of the smart city application, I mean, Arrow is the only company that are capable of addressing a complete system architecture and providing a scalable system for the future. So Arrow was really excited to get involved in the Drammen Smart City project because it was very evident from the early meetings that Drammen had a fantastic vision and ambition for what they wanted to do with the smart city, for its citizens, the well-being of these people, the companies and the new investments that were likely to happen in Drammen. And we wanted to be part of that digital transformation. We also saw that there was a very high synergy between the requirements, the engineering competence, and the technology solutions that Arrow could provide for their overall project. A growing population and migration from developing countries, as well as from rural areas into cities, will accelerate the already significant challenges of city life. Issues such as air pollution, noise pollution, traffic, waste management, housing, and the cost of living are all contributing towards the need for a new paradigm for the future. EDI is preliminary a semiconductor supplier, but we see the need to discuss these challenges and collaborate with cities, IoT disruptors, and ecosystem partners such as Arrow to develop and support solutions which improve the quality of life amongst residents. Working with partners to establish these solutions and create the smart cities of tomorrow. So Arrow's role in helping Drammen achieve their smart city goals is that we are the technology platform provider and the solution aggregator for the overall project. So we are bringing together the hardware and software and helping Drammen through the complexities of the decisions they need to make in order to enable a smart city now, but also for the future. Effectively, Arrow is solving that equation, which is technology, performance, cost, system integration, and scalability. Som ordfører Tore Opdahl Hansen sa i filmen, visjonen for Smart City Drammen den kommer fra initiativer som både er utenfor og innenfor rådhuset. Og vi har valgt å stå sammen med lokalt næringsliv, og sammen så har vi klart å vise at vi er fremoverlente, vi er innovative, og vi evner å levere på kort tid. Oppmerksomheten som vi fikk, det gjorde at Arrow, som et stort selskap, ble nysgjerrig på hvordan vi jobbet. De har tatt med seg andre underleverandører til oss i Drammen, og sammen så har vi nå etablert et forsknings- og utviklingsprosjekt. Og prosjektet er rigget slik at vi skal gjennomføre ulike proof of concepts som skal gi oss erfaringer, og vi skal bygge kompetanse internt, for så å kunne ta beslutninger på om vi skal videreføre noe som er i et konsept eller flere av de. Og for å få til dette så har vi tenkt at vi er avhengig av en plattform som er stabil, som kan være et sted der både offentlige og private data kan bo og flyte. En plattform som kan realisere maskinlæring, der vi kan analysere data på tvers av ulike kilder, både eksterne og interne. Og den må ha en god systemarkitektur og må kunne skaleres i takt med den økende datamengden som kommer. Så vi har valgt Microsoft Azure som plattform for vår satsning. Arrow som en partner, de bringer inn kompetanse som vi har erkjent at vi ikke er i nærheten av å kunne klare å ha i egen organisasjon. De tar med seg de partnerne som de mener har verdens beste kompetanse innenfor området. Og så får vi lov til å sitte der og faktisk være en likeverdig partner med disse leverandørene. Fordi vi kan diskutere utfordringen med dem. Vår kjernekompetanse handler om hvordan skal tjenesteutviklingen være i fremtiden. Og vi kan ta stilling til alle de ideene, de disruptive innovasjonsforslagene. Og vi kan jo også bidra til om det ikke er slik at vi selv skal eller kan realisere de ideene. Ja, så kan vi være de som åpner dørene for næringslivet lokalt eller
også innenfor Norge, slik at de kan ta de ideene som kommer fra verden der ute og bringe inn til oss igjen i etterkant. Og derfor så har vi også fra digitaliseringsenhetens side, vi har ordnet oss en kontorplass i det lokale startup-miljøet på CSX Hub, slik at vi også er en del av det startup-miljøet og skjønner, i hvert fall prøver da, å skjønne og forstå hvordan gründerne tenker og hvordan vi kan tilegne oss den kompetansen, og hvordan vi som kommune kan gi kompetanse tilbake igjen til de miljøene. Så litt til de ulike konseptene. Jeg har allerede nevnt smarte badeplasser som et konsept. Et annet konsept er luftmåling. Der er vi et nasjonalt prosjekt, sammen med blant annet Oslo, Kristiansand, Bergen, NILU, som leder det. Og det vi gjør der, er at der plasserer vi ut sensorer i den travleste gata i byen for å måle luftkvaliteten. Så er det jo en del politiske aspekter ved dette, fordi hvis vi bare tilgjengeliggjør alle de dataene, og vi hadde gjort dette over hele byen, så kan dere se for dere hva som skjer i de områdene hvor det er stor grad av forurensning. Så dette er data som vi må få inn, vi må analysere, vi må begynne å jobbe med dem før vi gjør det i public. Vi skal finne ut av om vi kan gjøre kommunene våre noe smartere. Vi skal teste ut om vi kan ha noen smarte vannmålere hjemme hos folk. Og vi jobber med å utvikle et dashboard for ledere som beslutningsstøtte og som skal gi live informasjon fra ulike systemer. Fordi vi tror at våre ledere ved å få andre perspektiver og ved å koble ulike datakilder kan opparbeide seg en analysekompetanse og se ting fra andre perspektiver enn det de har gjort tidligere. Det kanskje mest spennende er at vi også ønsker å teste ut et konsept hvor vi kan ta imot data fra velferdsteknologiske dingser, IoT, og kunne gi informasjon til våre ansatte som jobber ute på helse- og omsorgsdistriktene. Dette er jo et av de største utfordringene vi har i vår tjenesteutvikling, så hvis vi også kan gjøre noe med dette innenfor IoT, så tror jeg at da ser vi en lys fremtid på det området, hvis vi klarer å få ting til å henge sammen i større grad enn det vi gjør i dag. Vi skal plante et city tree, et bioteknologisk tre, som kan rense lufta til 275 vanlige trær. Overordnet så har vi satt oss noen målsettinger som jeg tenker er relevante for flere. Fordi dette koster jo litt. Så noe av det vi faktisk skal se på er hvordan kan vi designe en plattform for Smart City som er innenfor de budsjettrammene til en gjennomsnittlig norsk kommune. Og hva slags kompetanse er det vi må bygge opp internt i Drammen kommune? Og hvordan kan kommunen være en tilrettelegger og fasilitator gjennom bruk av åpne data? Og hvordan kan hvert konsept gi oss input til videre beslutningsprosesser for vår satsning på digitalisering og Smart City? Vi er i støpeskjea. Vi gleder oss til å dra ordentlig på. Jeg mener at vi er klare for det. Vi har rigget oss for det. Så jeg håper egentlig med en liten sånn hint til Leif å få en mulighet til å komme tilbake igjen her neste år for å fortelle konkret om det vi har gjort og hva vi har fått til på ett år. Takk for meg.